I denne videoen skal vi se litt på bruk av løkker og valg i JavaScript. Jeg har en enkel quiz som har bare ett spørsmål og har bare ett riktig svar. Så her på venstre sida så har jeg da skriptet med tilhørende kode. Og her på høyre sida så har jeg selve sida. Så jeg tenker jeg skal bare kjøre quizen først, så kan vi se på det. Så la oss si, og så spør han hvor mange forsøk vil jeg ha. Så tenker jeg, ok, jeg vil ha tre forsøk. Ok. Hvilken farge hadde Napoleons hvite hest? Var ikke den grå da? Grå, ok. Nei, fortsatt med spørsmål en gang til. Blå? Nei. Rød? Nei. Da hadde jeg brukt opp mine tre forsøk, og jeg fikk ikke det til. Altså, jeg klarte ikke å svare riktig. La oss da si på nytt, ja, så prøver jeg en gang til. Hvor mange forsøk vil jeg ha? Tre denne gangen også. Grå, men det vet jeg jo er feil. Så kan jeg tenke, altså lese spørsmålet litt, men nøyest lese at Napoleons hvite hest var nok kanskje hvit. Ok. Og så bekrefter han at jeg har svart riktig. Bra, du svarte rett på andre forsøk. Så dette er måten sida vil se ut for bruken. Her til venstre så ser vi koden. Jeg har en variabel som heter antforsøk, uten ø selvfølgelig. Og så er det en variabel som er svar. Og så deklarerer går jeg inn til variabelen antall forsøk, og så setter jeg inn en prompt, hvor mange forsøk vil jeg ha. Altså jeg sender et pop-up-box og spør etter det, og så sier jeg at han også skal konvertere det til et tall, så at antall forsøk blir et tall. Og da svarte jeg 3, og da kommer jeg til den forløket her. Og her har vi en forløke som sier at x er lik 0, og så skal den gjøre det som står inne i forløket så lenge x er mindre enn antall forsøk. Og her i den spørsmålet som svarte 3, så lenge x er mindre enn 3, så skal den gjøre dette her, og for hver gang han har gjort en runde, så skal x øke med 1. Og så sier han svar er lik prompt, og så får han pop-up-boks der jeg skal skrive inn hvilken farge den Napoleons hvite hest har. Og det er den variabelen svar som er deklarert her oppe. Så jeg bare finner ut at okay, svar er det som står inn der. Og da går jeg inn i en if-setning. Nå går jeg ifra en løkke som har forløkket over til en if som er et valg. Og så sier jeg er svar lik, eller merke det her to likestegn. Og så gåsøgne hvit, gåsøgne stort. Så lenge det som jeg skriver inn i tekstsvaret i den pop-up-boksen er helt identisk med hvit her, så skal han på nettsiden skrive document write, og så kommer meldingen. Bra, du svarte rett på, og så kommer en variabel x pluss 1, legg merke til den i en parentes, og så legger jeg til teksten på slutten. Og når han har gjort det, så går han inn til break, som dere forhåpentligvis har lest om i kapittel 5. Og den breaken betyr at han hopper ut av den forløken her. Så en break går ut av loopen. Og det er slutten på skriptet. Så hvis jeg svarer riktig på en eller annen gang, så vil han skrive svaret på skjermen, og så vil han break, og da vil han ikke gjøre de gjenstående forsøkene. Så selv om jeg svarte riktig på første forsøk, så lenge han kommer til break, så hopper han helt ut av forløkene. Uavhengig av hvor mange forsøk er det. Jeg bare tar kvisten raskt en gang til. Hvor mange forsøk vil du ha? Jeg vil ha 2 forsøk. Grå, nei, hvit. Bra. Men så må vi kanskje øke vanskelighetsgraden litt på denne. Så hvis jeg nå sier samme oppgave, hvor mange forsøk vil du ha? Jeg vil ha 100 forsøk. Og så skriver hvit med bare store bokstaver. Og legg merke til at her borte der sjekker, så sjekker jeg bare mot små bokstaver. Så hvis jeg trykker OK, så sier han at det var ikke riktig. Ok, kanskje jeg skal skrive hvit med en stor H. Det er heller ikke. Ok. Hvit med bare små bokstaver. Ok. Men det er jo litt uheldig hvis man har en sånn ting som popper opp, og så sier han at bare fordi at du skrev det med store bokstaver, stor for bokstav, så får du ikke riktig svar. Så jeg må utvide den koden her som tar høyde for at jeg har skrevet riktig svar, bare med feil bokstavstørrelse. Så da
utvide oppgave her. Jeg har den samme tekst der, men da går jeg inn her som jeg har den if-løka, og så går jeg inn til en else if. Og hvis dere tenker at vi har snakket om else if og else tidligere på for eksempel Arduino-prosjektet, så kan man gjøre if og else-løker her også. Men hvis man tar en else if, så utvider man det her litt grann. Så, og dette har vi beskrivet i boka på side 94. Så nå har jeg else if, og så tar jeg en parentes. Og da kan jeg bare kopiere egentlig alt det som er her ifra if-løkka. Copy, og så erstatter jeg bare den. Og så ser jeg bare at her, hvis jeg nå skriver vit med stor H, så skal han gjøre det samme. Og så tar jeg bare og kopierer alt dette her en gang til. Limer inn her. Og hva hvis jeg bare skriver med helt stor bokstav? Sånn. For han skal jo gjøre det samme hver gang han svarer riktig. Jeg kunne selvfølgelig endret litt grann og sagt at bra, men husk å skrive med bare små bokstaver, eller ikke bruk stor forbokstav og sånt. Men her gjør han egentlig akkurat det samme. Så hvis jeg nå bare lagrer siden, så kjører kodingen til. Hvor mange forsøk vil jeg ha? Det var så dårlig, må nok fortsatt ha 100. Og denne gangen så skal jeg skrive grå, bare for å vise at det fortsatt ikke virker. Men hvit med bare store bokstaver, det vil virke. Så, men dette her ble jo en litt lang kode. Men vi kan også endre den koden og gjøre akkurat det samme med å bytte ut den if- og if-else-setningen med en switch case. Men før jeg gjør det, så vil jeg minne om at dette her, som er nå et eksempel, eller basert på eksempelet på side 94, hvis dere ser på det eksempelet på side 94 i boka, så vil dere se at dette her er else- og if-setninger som er nøstet inn i hverandre. Sånn at hvis den er riktig, så vil han ikke kjøre den koden her nede. Og så han tester først på den. Hvis ikke den er riktig, så tester han den. Hvis den er riktig, så kjører han ikke den koden som kommer her nede. Så den nøsta er en grei måte å spare plass på. Det jeg kan gjøre nå, det er da at jeg kan endre den koden her. Så nå tar jeg bare bort. Jeg tenker jeg tar bort helt hitet. Se. Så jeg har spurt etter svaret, og så vil jeg nå teste om svaret er riktig. Og da går jeg til en switch. Switch svar. Og den svaret her er basert på det svaret som er her oppe. Og så krøllparentes. Da er det litt plass for meg selv. Så lager jeg en case, og så skriver jeg bare hvit. Jeg merker at jeg skriver hvit i gåsøgne, og så setter jeg et vanlig kolon, ikke et semikolon, men vanlig kolon. Det vil si at hvis svaret er hvit, skriver med bare små bokstaver, så skal han gjøre det som kommer etter semikolonene her nå. Bare for enkelhets skyld, så kopierer jeg den koden som jeg har fra før. Og det vil si at hvis den er hvit, så skal han skrive samme som han gjorde i sted, og så skal han break. Og for å spare litt plass, litt tid, mine, så har jeg da allerede gjort ferdig koden for de andre her. Så hvis den er hvit, kjør den koden. Hvis det ikke er tilfelle, kjør den koden. Og hvis ikke det er tilfelle, så kjør den koden. Legg merke til at her har jeg en break etter hver av disse her, switch case. Og det hadde jeg jo i sted også. Men hvis jeg nå kjører den koden her, skal vi bare lagre først. Hvis jeg nå kjører den koden her, oppdater siden, så vil dere se at det skjer noe merkelig. Hvor mange forsøk vil jeg ha? Jeg vil ha 3 forsøk. Og så ser jeg på første at han er grå, bare for å ha en feil. Og så ser jeg på andre hvit. Men så popper han opp på skjermen her oppe. Bra, du svarte rett på andre forsøk. Men så vil han fortsette at jeg skal bruke det tredje forsøket med et.
rød. Så her insisterer han på at de skal bruke alle tre forsøkene. Og det er fordi at mens i stad så gikk den breaken ut på å bryte den forløkka her oppe, så er det nå at den breaken her, eller hver av disse breakene, bryter en switch-løkka. Så her blir det en litt sånn uheldig kode på at vi rett og slett bryter den, men vi er likevel nødt til å gjennomføre alle forsøkene våre. En mer elegant måte å gjøre dette her på, det er at det rett og slett switch case har sin plass i koding, men akkurat her var det vel kanskje ikke den optimale løsningen. Så jeg tar rett og slett den bort, og så går jeg, og setter tilbake en if-setningen min. If, da må jeg vel ha en parentes, svar, to av likhetstegn, gå senere, hvit, gå senere slørt, kjørt parentes, og nå limer jeg bare inn det samme som jeg hadde i sted, inn i den kjølparentesen. Så hvis svaret er hvit, da er det helt tilbake til utgangspunktet hvordan den første versjonen så ut. Men så vil jeg jo tenke at, ok, hva hvis jeg svarer feil? Så legger jeg inn en else. Og her har jeg også en ferdig liten kodesnutt som jeg bare limer inn. Så hvis jeg svarer feil, så skal dette her skje. Og likevel sånn som når jeg svarer bra, du har svart riktig, så svarer jeg hver gang du svarer feil, så sier jeg feil. Unnskyld, feil svar. Du har, og så regner jeg ut hvor mange forsøk han har igjen. Og så har jeg helt på slutten her, så har jeg den koden BR slash. Og det er rett og slett en linjeskift på en webside. Så midt inni her så regner jeg rett og slett ut hvor mange forsøk han har igjen. Så jeg sier du har svart feil, du har så mange forsøk igjen. Vi laster oss igjen på nytt igjen. Hvor mange forsøk vil jeg ha? Jeg vil ha 4 forsøk denne gangen. Grå. Nå ser vi at feil svar. Du har 3. Da burde det kanskje stått 3 forsøk igjen. Hvit. Jeg kanskje skriver med stor H. Bare for å vise at det heller ikke vil virke her. Men jeg skriver liten, så blir det riktig. Så, her må jeg justere litt på koden. Skal vi se, Faisal, du har 3. Kanskje vi skriver forsøk her. 3 forsøk igjen. Men jeg vil jo gjerne ha det sånn som jeg hadde det, at han godtar om jeg skriver stor H eller hele ordet med store bokstaver. Så det jeg gjør da, da går jeg på svar og skriver 2 upper case. Og så må jeg ha en parentes på slutten. Dette er en av disse funksjonene som dere kan lese om tidligere i boka. Men det han gjør da, det er at han går inn og så sjekker han svar, og så endrer han svaret til å bare bli store bokstaver. Og da må det være bare store bokstaver her også. Så uansett om jeg når jeg svarer skriver med stor H eller liten H eller bare store bokstaver, så skal dette her nå virke. Lagre, og så kjører vi koden en gang til, og så ser vi. Ok, hvor mange forsøk vil vi ha? Jeg vil ha 100 forsøk. Vi prøver alltid med grå først. Det vil oi, her var en feil. Det var litt uventet. Skal vi se. Ja. Her. Case. Svar uppercase. Ok, så vi tror det er det som er feil. Vi prøver siden en gang til. Hvor mange forsøk vil jeg ha? Jeg vil ha 100 forsøk. Grå. Er det 99 forsøk igjen? Nå ser jeg at jeg har skrevet forsøk feil, men det er greit nok. Nå er det første og siste bokstav stor, mens resten små. Ok, og da godtar han svaret, fordi at han endrer svaret mitt til å bare bli store bokstaver før han sammenligner det med det riktige svaret.
Så her har vi testet litt forskjellige ting. Vært å se litt på hvordan dette her passer med det dere har lest i kapittel 5 spesielt.